Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så skal vi snakke om treningsfavorittene mine. Jeg har hatt lyst til å lage denne videoen her ganske lenge, og så har det gått litt i glemmeboka, og så har vi hatt andre videoer som skal ut først, og så bare, ja, her er vi, nå kommer den. Først og fremst så vil jeg snakke om det å gå tur. Det er en del av treningsrutinen min. Det er ikke alltid jeg har det med i vloggene. De andre øvelsene jeg gjør også er jo sjelden med i vloggene. Jeg har snakket utallige ganger om hvorfor, men det er en del av rehabiliteringen min som jeg har valgt å holde litt mer privat. Bare fordi at jeg har funnet ut at det er det som er best for meg, fordi veldig ofte så har folk meninger om ting de ikke har all informasjonen om, og da er det litt vanskelig for meg å klare å forholde meg til det, så jeg har bare valgt å ha denne delen for meg, og ikke noe jeg deler veldig ofte, men noen ganger så er det med. Men å gå tur, det har jeg som regel med i hvert fall noe klipp fra. Noen ganger så går jeg kveldsturer etter at vi har avsluttet vloggen, fordi at jeg har funnet ut det at jeg er ikke veldig flink til å sove. Når jeg først sover, så er jeg flink til å sove, men jeg er ikke noe flink til å sovne. Og jeg har funnet ut det at innimellom det å gå en kveldstur rett før jeg skal gå og legge meg, hjelper litt grann på det at jeg blir trøtt, og så sovner jeg mye fortere. Og derfor så er det ikke alltid med i vloggene, fordi at jeg har avsluttet vloggen før, og så begynner det å nærme seg at jeg vet at ok, nå har jeg lyst til å gå og legge meg, og så innimellom da så går jeg en runde, jeg har en runde jeg går som tar cirka 20 minutter, og så når jeg kommer inn da, så går jeg rett på badet, pusser tenner, og så går jeg og legger meg, og så sovner jeg faktisk mye fortere. Så å gå tur er alltid deilig, og da har jeg alltid musikk på øra, for ellers så synes jeg det er litt kjedeligere å gå. Jeg kan selvfølgelig gå uten musikk på øra, men det beste er jo å ha et eller annet å høre på som gjør at man glemmer litt grann hva man holder på med. Noe annet som kanskje er den tingen av treningen min som er med mest i vloggene, er balansebrettet jeg har. Det ser ut som en UFO, halvveis stjålet fra Guro. Guro sa jeg fikk lov til å ta det med hjem, men det er Guro som har kjøpt seg det. Og så har jeg bare tatt meg hjem, for jeg trenger balanseøvelser som en del av rehabiliteringen min for bena. Hvis dere ikke helt har følt oss lenge, eller ikke helt vet hva jeg snakker om når det gjelder bena, så er det noen videoer linket under som forklarer det litt bedre. Jeg tror kanskje hun har kjøpt det på Rusta, og det er da et brett du står på, og så gjør jeg forskjellige øvelser på brettet. Noe annet som følger med til balanseøvelsene er litt vanskelig å vise dere hele greia i skjermen, men det er da kosteskaftet mitt. Det kjøpte jeg på Oppsbygg, et helt vanlig kosteskaft. Altså dette er egentlig til en rake da. Jeg kaller det kosteskaft, ja. Og det er noe jeg bruker noen ganger når jeg står på balansebrettet, og så bruker jeg det også med noe annet som kommer da senere. Som regel så bruker jeg det til å gjøre øvelser som jeg lærte meg på Kato-senteret når jeg var der. Det er en hel video om Kato-senteroppholdet mitt som jeg også har linket i infoboksen. Som regel så bruker jeg det som en kanoåre. Jeg bruker det da til å gjøre liksom disse paddeøvelsene, som heller ikke er så veldig enkelt å vise dere akkurat her. Det er noe jeg lærte og ble anbefalt å kjøpe meg når jeg kom hjem fra Kato-senteret. Balanseputa mi er fra tights.no. Hvis jeg finner den, så er den linket i infoboksen. Hvis ikke, så linker jeg noe av det. Det er også noe jeg ble anbefalt å kjøpe etter at jeg kom ut fra Kato-senteret, og det er der når jeg sitter på den på en krakk, så er det da jeg bruker som regel kosteskaftet som kanoåret. Ganske ruggløpte på den ene siden med litt store derter, og så er den litt ruggløpte på den andre siden. Jeg har som regel den med disse små dertene ned på krakken, og så sitter jeg på de litt større. Vet ikke om det har noe å si. For å være ærlig så vet jeg ikke helt hva disse forskjellige kantene eller sidene betyr, men dette er vel egentlig det hjelpemidlet som jeg har brukt allermest. Jeg har slitet veldig med balansen, og det var noe jeg måtte trene på, så da har den kommet veldig godt med. Og den er også veldig fin å sitte på hvis du skal, jeg vet ikke hva den øvelsen heter, men man løfter bena fra bakken, og så sitter man litt bakover, og så strammer man magemusklene alt man kan. Jeg sliter litt med å få løftet bena veldig høyt opp fra bakken, fordi at jeg har ikke bygd opp alle musklene mine riktig enda, men jeg gjør så godt jeg kan, og den øvelsen er jeg veldig glad i. Så har vi kommet til strikkdelen av videoen. Da har jeg litt forskjellige. Jeg har en som ikke går i en sirkel, men som er en lang bit. Den kan man bruke til øvelser for armene, man kan bruke den til bena. Jeg igjen har flere øvelser som jeg bruker det til, men jeg har også strikker som er av
denne typen. De har jeg i forskjellige motstander. Som dere ser, den grønne her er ganske hard i forhold til den rosa, som er mye tynnere, som jeg får strekt mye lettere. Denne er et sted i midten, så jeg bruker ikke den rosa veldig mye nå lenger. Den brukte jeg mye mer i førsten, når bena mine var svakere, for da kunne jeg ikke ha så mye motstand, for da fikk jeg det ikke til uansett. Så nå går det mer i den røde og den grønne. Jeg har begynt litt grann med den grønne nå. Den er fortsatt litt vanskelig for meg å få til med de fleste av øvelsene, men jeg har noen øvelser som jeg nå kan bruke den grønne til. Men en av de tingene som jeg gjør, står med beina mine da inni strikken, og så tar jeg og går sidelengs nedover i gangen, tar beina så langt fra hverandre for hver gang jeg går. Og den har jeg nå begynt å bruke den grønne til, da får jeg ikke tatt like store skritt selvfølgelig. Men det er jo for å øke intensiteten på øvelsene, så derfor så kan jeg ikke, jeg kan jo ikke fortsette med den rosa når det blir veldig lett for meg. Men jeg ville vise alle tre. Jeg har også vekter, dette er på 2 kilo, de er kjøpt på TGR, eller Flying Tiger, eller hva de heter nå. Når jeg får litt mer kontroll på bena mine, altså jeg har kontroll på bena mine, men når jeg blir litt sterkere, så kan man legge de opp på foten, og så ha dem på beinet når jeg løfter det opp og ned. Det er jeg ikke sterk nok i de musklene jeg trenger for det riktig enda, men det er planen når jeg kommer litt lenger, så skal jeg gjøre det også. Og den siste tingen som jeg bruker også hver eneste gang jeg gjør øvelsene mine, er yogamatta mi. Jeg har en video der jeg tester faktisk yoga på yogamatta, som jeg kan linke i infoboksen under. Og yoga er noe som jeg fant ut at jeg faktisk synes er veldig gøy. Utrolig nok. Jeg overrasket egentlig meg selv litt, men det var gøy. Så jeg har begynt å ta med noen av øvelsene i rutinen min. Men dette er da matta som jeg gjør de andre øvelsene mine på. Jeg har et treningsopplegg som jeg fikk fra Kato-senteret, som er satt opp til meg med mine behov i tankene, selvfølgelig. Men det har også gjort sånn at jeg ble veldig godt forklart hvordan jeg kunne tilpasse det da, etter hvert. Og jo lengre fremover i rehabiliteringen jeg kom, så har jeg på en måte en treningsprogram som jeg kan forandre på selv. Så jeg fikk et treningsopplegg fra Kato-senteret som var med tanke på hvor jeg var når jeg dro fra Kato-senteret, men også som er lagt opp til at man skal tenke fremover og forandre det etter hvert som. Når du merker at en øvelse har blitt lett, så må man jo gjøre noe annet for at det skal fortsette å bygge musklene. Yogamatta, kjekk å ha, fordi at det kan være litt sånn hardt å holde på rett på gulvet. Man kunne, altså jeg hadde klart å gjøre det også, men jeg hadde tilfeldigvis en yogamatte, så da begynte jeg å bruke den, og det var veldig greit. Jeg hadde jo den her fra før det med beina mine skjedde. Jeg tror jeg kjøpte den faktisk når jeg drev og trenet på grunn av prolapsen i ryggen. Så tror jeg jeg kjøpte den på Rusta, hvis ikke jeg tar helt feil. Det var treningsfavorittene mine. Legg gjerne igjen en kommentar om hva treningsfavoritten din er. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!